Here we go. Dette har jeg ventet lenge på. Jeg liker stemningen. Okay. Nå vi jo ute. På eneren var vi jo inne på en båt, om du vil, gjennom hele spillet. Ok. Det minner meg litt om Inside, sånn til å begynne med. Åja, selvfølgelig. Jeg kan jo... Jeg kan gå opp og ned også. Ikke bare frem og tilbake. Skal vi se. Kan jeg sprinte på et eller annet vis? Det må jo gå an. Der ja! Ok. Jeg liker... Oi, skal vi se. Sånn. Jeg liker veldig godt grafikken. Oi. Litt usikker på hvem det er jeg styrer. Det er jo ikke den lille jenta fra første spillet. Ok, Shu, you're coming with me. We're going on... Oi. On an adventure! What the fuck happened here, though? Spillet saver. Betyr det at det skal skje noe her? Nei, kom. Der ja. Hva faen er dette her for noe? Jeg visste jeg kom til å få bruk for den skoen. Genialt! What's going on? Kom igjen da, kom igjen! Yes! Here we go. Du blir med. Kom her. Nei! Plutselig skulle du kaste langt nå. Oi! Perfect. Kom igjen. Kom igjen! No. Pick it up! Come on! There we go. You and me, Shu. You and me. I'm stuck. What's going on? Hello?
Do I have to abandon Shu? Oh man. Oh fuck! Oh fuck! Go! Oh my god! Where do I go? Ah! Må følge med, følge med, følge med! Løpe, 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 løpe! Ah! Jeg var ikke klar. Okay, here we go. Go, go, go. Run! Shit, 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 shit. We're fine. It's no problem. Okay. Do I have to climb? Jump? No? I guess not. Hey. Can I? Yes. What's this? Nothing. Cool. 3, 2, 1. Shit! Oh, nailed it. Her må jeg sikkert være rask, for den suser opp igjen. Blir for lett. Blir for lett. Okay. Måten han eller hun sitter på. Kom igjen. Opp med seg. Nei. Skulle se om det gikk an å henge fra kanten. Det gjorde det ikke. Men hvordan løser jeg dette? Ja. Bare hoppe? Det går jo ikke. Det går ikke. Hjelp meg her, da. Hva er det jeg skal gjøre for noe? Kan jeg ta tak i tauet her, kanskje? No? Nei! Hei! Det var ikke verre. Easy. Ikke fall. There we go. Onwards. Ah, Shu, you're back. Me and you, bro. Ny felle. Heldigvis var det flere av deg. Kom igjen da. Let's go. What are you supposed to do? I'm sorry, Shu. I'm gonna have to keep going without ya. See you later. Okay, her skjer det et eller annet. Ser ut som å løpe for livet igjen. Okay, here we go. Feller. Okay. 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 Kan jeg ta... Hey. I got this. Wee. Er det felle her, tror jeg?
Ja. Det det. Og det ligger pinne her. Conveniently placed right here for me. I love it. Yeah. Nailed it. Det ligger sikkert en der også, så jeg må hoppe over. Again, conveniently placed. Okay. Ja, tar den istedenfor. Det var mye finere. Shit, ass. Come on! There we go. Where the fuck am I, though? What's up with these traps? Ah! My god! Jeg aner ikke hva storyen her. Jeg har ikke fått noe info. Ikke lest noe, ikke sett noen videoer på forhånd. Dette first impression for min del. Come with me. Jeg antar at jeg skal inn vinduet. Vi prøver det. Nå begynner jeg å kjenne igjen hvordan det første spillet var. Creepy, ass. Hello? Hey, no, no. Okay, cool. Samme musikken. Som I eneren. Be very quiet. Åh, det så creepy med den musikken der, ass. Amen. Se på deg, ja. Kan jeg... How do I... Okay. Nei, nei, kom tilbake! Nei! Nei! Kan ikke plukke opp den, hvorfor ikke det? Ikke den heller? What the fuck? Hello? Sitter du der helt alene, du, da? I will save you! I'll be back! The axe! Yes! Faen, hvor tung den var, ja? Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nei, du ikke ferdig. Hello? There we go. Fortsett! Sånn, ja! Trenger ikke å være redd, altså. Hey! Come back here! Where are you going? Little man? Wait up! What? What? What is that?
I'm gonna go this way. Fuck that. Okay. That's creepy. What the fuck? I'm curious though. What's over here? I will probably die, but it's fine. Very sneaky. Okay. Det noe creepy med de lydene der. I guess it's nothing. It's just the wind. Hey again. Nah. God damn it. Come on. Don't do it. Don't do it. You did it. Okay. Cool, I'll help you. Nah. And Hey, shoo, you're back. How you been, bro? What the fuck is going on here? Gonna push this? Yeah, let's go. I see a key. What the fuck? Her folka som bor I huset ser ut som. Who killed these people? Did you? Was it you? Okay, I need... Need a tool. Et eller annet sted her det vel et håndtak. Hello? Jammen! What am I gonna do? Hello? Kan ikke... Ja! Ja, ja, ja! There we go! This way, I guess? You're dead, right? You look kinda dead. So you don't mind if I just... take this, right? Okay, you're a doll. It looks like... Okay, bye. Come on. No. Okay, fine, you do it. Oh yeah, I must survive, yeah. Nei, okay. What? You need help? Why'd you stop? Oh right. Oh, hoi! Nei! Okay, cool. Nice! Now where do we go? This way again? No? No? Okay, this way then. No?
Ah, kan vi holde hender? Kom da! Ok, hjelp meg opp! Help me up! Bro! Help me up! Okay, where do I go? 6.5 hours later. So, I have a key. Where do I put the... Oh. Ah! It all makes sense now. No! Oh, I'm fine. It's no problem. Og så drar du fram nøkkelen. Der ja. Come with me. Det var noe jævlig svære fotspor. Nope, I guess not. This way, little fella. Hi. Excuse me. Come on. Okay, guess that's enough. Let's go. I hear something. What's going on? Oh shit. Oh shit. What the fuck, bro? You don't mind us, okay? Run! Run, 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 run! Oh my god! Ah! Nah! Aw, that's bullshit. Okay, run! Nah! Okay, kanskje vi må gjemme oss, Gjemme oss. Run! Run! Oh my god! This is crazy! Jump! Fuck, you're creepy. Go away! No, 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 no. Stay here! Don't go! What? Can't see us, right? Oh my god. Run! No! What are we gonna do here? No!
Fuck that bird. There's a bird over there. What if I... Nah! Tror det holder, ja, for... kall det episode 1. Ja, jeg gir meg der. Ses neste gang.